Hallo folkens, mitt navn er Barfer, og velkommen tilbake til en ny video på denne kanalen. I dag skal vi ha en egentlig Would You Rather tag. Vi er på Dilemmakongen på Twitter egentlig. Jeg har med meg Ned Rumli da. Så her sitter han. Hallo folkens. Vi har også en bikkje som løper bort her, som er min. Han skal få lov til å løpe fritt imens. Vi er inne i en barnehave i dag, av en eller annen grunn. Jeg er ikke helt sikker på hvorfor. Men vi sitter da her, og da skal vi ha Would You Rather, så vi kan ikke bare starte rett på. Kun bruke mobilhøytaler som eneste musikkskilde, eller kappe av seks valgfri fingre. Ja, da blir det mobilhøytaler. Det blir mobilhøytaler ganske lett. Klippe alt hår på kroppen med gressklipper, eller kun vaske deg selv med høytrykksspyler. Vaske meg selv med høytrykksspyler. Du vet da, den er hard, ikke sant? Ja, men gressklipper er... Ja, det blir nok høytrykksspyler. Rope «Ja, men så flott da!» til alle du håndhilser på, eller rope «Boring!» i alle fremtidlige taler du hører på. Så flott. Flott ærlig. Ja, det tror jeg tar opp. Enkelt og greit. Gråte deg selv i søvn hvert natt, eller våkne gjennomsvett hver morgen? Det var vanskelig. Jeg tror jeg hadde tatt våkne svett. Jeg bare dusje da, i ja, hvert fall. Ja, da tar jeg det, ja. Så jeg bare dusje det bort. Men å gråte i søvn, da, det er ille, egentlig. Jeg har ikke gjort det før, tror jeg. Håper ikke det. Eller gråtegreiene, nei, jeg håper ikke det. Jeg vet faktisk ikke. Jeg hadde nok våknet gjennomsvett. Altid gå med fotballsko, altså typen gressfotballsko. Eller måtte bruke rosa fettstift hver gang du skal skrive noe. Fotballsko, tror jeg. Ja. Det er egentlig samme på meg på den der, egentlig. Kun få høre på russemusikk til du dør, eller kjøpe, bygge om og kjøre en russebuss som din eneste framkomstmidler resten av livet. Kan du høre på russemusikk, jeg sier det. Ja, det blir nok det. Jeg skal ikke kjøre rundt i en russebuss hele livet. Flytte hodet ditt til valgfri kropp, eller flytte kroppen ditt til valgfritt hode. Flytte hodet til valgfri kropp. Å? Hodet til valgfri kropp? Ja, det må det nesten bli det. Altid pusse og skille tennene med cola før du legger deg, eller tisse i senga hver natt? Cola. Ja, det blir cola. Så er det også en flurtablett med cola-smak. Han gikk gjennom, da. Miste hjerneforbindelsen som 60-åring, eller miste mobil-internettforbindelsen fra og med i dag? Og hele livet. Ja. Jeg blir gjerne. Det blir nok gjerne fra 60. Jeg er ferdig som 60-åring. Du er ferdig som 60. Jeg er ferdig som 60-åring. Bruke plastfolie eller aluminiumsfolie som klær resten av livet? Plastfolie er gjennomsiktig. Plastfolie er gjennomsiktig. Nei, da må jeg ta aluminium. Ja, det blir nok aluminiumsfolie da. Da synes ikke alt litt for det, liksom. Gråte som liten unge hver gang du blir bedt om kvittering, eller rope «Nei, for faen!» hver gang du blir spurt om pose. Nei, for faen. Ja, nei, for faen. Det var hunden til Ole. Hvor er han egentlig? Han er borte. Du ser den? Nei, jeg ser den ikke. Ja, sikkert. Spis. Kom etter! Kom etter! Kom etter! Back in business. Back in. So. You're serious, little boy. You're serious. Du dunker faen ikke til kamera, så kverker jeg da. Ja. Spise 4 påskeegg til hvert måltid, eller måtte vie hver sommerferie til å brenne opp 4 fotballbaner med regnskog? Spiser 4 påskeegg? Ja. Freia påskeegg, den der gul. Ja, det er ikke noe særlig vanskelig. Nei, det er ikke det, vet du. Det er godt, men du blir nok lei av det. Blir kvalm av det. Det blir for mye av det hvite. Gå 100% inn for å vinne alle lands Paradise Hotel hvert år, eller bare kunne høre på musikk fra MGP? Det er faktisk mye bra musikk på MGP, da.
Så... Jeg tror jeg hadde tatt Paradise-greiene også. Ja, jeg tror faktisk jeg hadde tatt MGP-greiene. Starte dagen med å få papirkutt mellom alle fingre eller tærne? Ja, ille begge to. Det ille bare å få papirkutt. Tærne. Ja, tærne, det synes jeg hvertfall ikke. Være overbevist om du kommer til å dø hver dag, eller vite at du skal dø om 10 år? Vite at jeg skal dø om 10 år. Det kan gå rundt hver dag. Ja, da er det skift det siste året. Ja, det er det. Jeg tar 10 år. Jeg tror jeg er overbevist at jeg skal dø hver dag. Er du det? Er det noe? Kun handle matvarer på kinoer, eller være Kim Jong-ju i lokal... På kinoer? Ja. Kun handle, eller være han Kim Jong-ju, det er vel han. Han der i... Kim Jong-ju er vel han der i Kina, eller noe? Ja, så du være han. Være han. Jeg har ikke noe mot mat fra kino. Nei, det var ikke jævlig. Mye popcorn? Tar kino. Altid klare å fokusere på noe, eller fokusere på alt? Klare å fokusere på alt. Aldri klare å fokusere på noe. Fokusere på alt. Fokusere på alt. Oppføre deg som en sim fra The Sims, eller basere inntekten din på salg av snytepapir på T-banen i Oslo? Altså Sims. Alle pengene du får på T-banen. Det blir nok en sim. Snøbade naken foran en forsvarstropp en gang i uken, eller alltid gå i militærgrønne kamoklær? Militærgrønne kamoklær. Ja. Altid legge deg med en giftig slange i sengen, eller være bundet fast til et lik fra 18 til 00 hver kveld? Ja, jeg liker ikke slange, så jeg må ta det med lik. Det er ikke noen faen av slanger heller, det er mye farlig slanger egentlig. Og så giftig da, i tillegg. Angi din beste venn... Oi. Voice crack. Voice crack. Angi din beste venn til politiet for grov narkosmugling med plantede spor, eller alltid gå rundt med motorsag på tomgang? Motorsag på tomgang. Hva var det siste? Avgi... Angi din beste venn til politiet for grov narkosmugling med plantede spor. Altså, du anmelder meg, og du har plantede sporer. Ja, det jeg tar det... Nei, da tar jeg motorsag. Motorsag på tomgang. Det er faktisk ikke noe problem. Hvis du går riktig med den. Ha et motorsag kurs på skolen. Ro alene fra Oslo til København hver fullmåned, eller bli skilt, gå på en kurs, miste en arm og få tredjegradsbrenning i ansiktet som 40-åring? Nei, ro. Ro. Det er ikke så... Da blir muskler og du er ferdig. Strong boys. Være lenka fast i håndjern med chartersvein, eller med Kristine Kott gjennom hele november? Kopp, kopp. Og hvem er Kristine... Jeg har ikke peiling, jeg håper det var fint, så jeg tar henne, ja. Jeg har ikke noe mot chartersvein, så jeg tar henne. Og 100% inn for å slå verdensrekorden i å spise flest pølser, altså 69 stykk på 10 minutter, eller bli 100% veganer for resten av livet? Stopp. Pølser. Kår. Pølser. Det, ja. Aldri kunne tilegne deg mer kunnskap enn du har i dag, eller glemme alt du har lært fra grunnskolen oppover? Jeg klarer meg fint med kunnskapen jeg har i dag, jeg. Jeg har ikke noe mot den grunnskolegreiene, det har jeg ikke noe bruk for. Ja, men det er til og med i dag, da, så du glemmer alt frem i dag av kunnskap. Men av det jeg har lært på skolen? Ja. Hva har jeg lært på skolen, folkens? Ikke en dritt! Da tar jeg det samme som deg. Så tar vi siste, da. Vil du levd i Harry Potters magiverden, eller i Ash Ketchum... Hva er det han sier? Han er Ash-film fra Pokémon. Altså levd som... I Pokémon-verden, eller i magi-verden? Jeg må kanskje si Pokémon-verden på meg. Harry Potter-verden. Jeg liker Harry Potter, så... Men, folkens, det tar vi som siste i dag. Så jeg håper dere likte videoen. Gå og subscribe på Nedrumle Vlogs, eller Nedrumle, eller hva det står nå. Hva er det for? Nedrumle Vlogs. Nedrumle Vlogs. Det ligger forhåpentligvis i beskrivelsen. Jeg husket det på ene vloggen, som jeg sa jeg skulle det. Så legg en like, gå på Hannes kanal og legg en like eller subscribe der også. Kommenter under hva du vil se av videoer, og subscribe om du ikke har gjort det på begge to igjen. Så snakkes vi snart i en ny video. Ha det!